Har vi slettet hele minnet til mora di? Da, ikke hele minnet hennes. Bare den delen som rommer dette minnet. Det er det beste alternativet. Nei, glem det. Vi kan fikse dette uten å rote med hjernen hennes. Jeg vet jeg kan få henne til å forstå hvis jeg bare får henne til å høre på meg. Frem til da må vi bare oppføre oss så normalt som mulig. Vent litt. Hvor er Jeremy? Ja, det er fotodag for de ansatte på skolen. Så jeg har sendt ham dit som meg for å få tatt bilde av meg. Du gjorde hva? Ja, altså, jeg drar ingen steder nå når situasjonen er slik som det er, det skjønner du vel. Og du er ikke redd for at han skal gjøre noe merkelig og, jeg vet ikke, noe typisk Jeremy? Ja, det er en risiko å ta, det innrømmer jeg, men slike ting som dette er veldig vanskelig å flytte på. Dessuten kan Jeremy få ansiktet mitt til å smile på en måte jeg ikke får til selv. Du vet, han har en slags indre glede. Ja vel, samme det. Bare vent her, mens jeg sjekker om jeg kan få snakket litt fornuftig mamma. Mamma, bare hør på meg nå. Det var dumt. Vi har et problem her. Hvor er alle sammen? Mamma, hva driver du? Vi skal komme oss ut herfra og gå til politiet. Hun hører ikke på meg. Så de tror de kan invadere planeten vår og gjerne vaske barna våre? Nei, mamma, du skjønner ikke. De er ikke farlige. Du er nødt til å stole på meg. Stole på deg? Tuller du med meg, eller? Etter dette er du heldig om jeg noen gang stoler på deg igjen. Jeg beklager, Gabby. Men du vet hva vi er nødt til å gjøre. Sjekk den ut nå. Jeg gjorde et par justeringer bare. Jeg synes den ser ganske bra ut, ja. Og nå kan jeg faktisk bruke toalettet også. Hva er det som skjer her, da? Vi må visst finne en måte å slette mammas minne på. For mer som dette, følg med på Disney Channel.